We interrupt this program to bring you a special report. Vi bryter inn med en ekstrasending. Vi har nettopp fått vite at en gruppe hackere kalt The Siberians har hacket seg inn på hovedserveren. You got 60 minutes to stop us, or else we will hack into main server of Fredrikstad and make complete chaos.